Hei sann, mitt navn Espen Faugstad. I denne videoen her så skal jeg vise deg hvordan vi kan filtrere bildegalleriet vårt etter forskjellige parametre. Og for å gjøre det så må vi da finne fram verktøykassen. Husker du hvordan du gjorde det? Jo, da trykket du T på tastaturet. Sånn, da har du verktøykassen her. Og for å filtrere bildene dine så må du gå til Grid View. Ok, tastatursnarvei det G. For å gå til Loop View så er det E. EG. Og her på toppen så har du Library Filter. Noen ganger så er det gjemt. For å finne det fram igjen eller skjule det, så må du trykke på den knappen som er faktisk over knappen Å, og til høyre for knappen spørsmålstegnknappen. Der har du en knapp. Det er en sånn skråknapp. Hvis du skal lage en sånn slash-greie. Ok, der har du library filter. Du kan filtrere etter tre forskjellige måter. Tekst, jeg kan søke for eksempel kyst. Da ser du vi fant det bildet. Jeg kan skrive Shetland. Da fant jeg det bildet. Jeg kan skrive blomst. Fant jeg det bildet. Solsikke, samme bilde. Ok, veldig enkelt. Så nummer to, attributter. Nå kan jeg filtrere bildegalleriet etter stjerner, etter farge og etter om bildet er blitt flagget. Jeg kan si nå vil jeg kun se bilder med stjerne 4 eller mer. Eller jeg vil kun se bilder med stjerne 5 eller mer. Veldig enkelt. Jeg kan også kombinere disse her. Nå har ikke jeg begynt å bruke flagg, men hvis jeg hadde gjort det så kunne jeg sagt jeg vil kun se bilder med stjerne 5. Og samtidig skal de være flagget med rød. Og så den siste. Metadata. Dette er kjempespennende, men la meg lukke litt saker og ting her. Jeg trykker Shift for å gjemme venstre og høyre siden, og så trykker jeg på toppen og på bunnen. Sånn. Så metadata. Hva er metadata? Når du tar et bilde, så blir en god del metadata automatisk lagt til bildet ditt. Den kan inneholde informasjon om når bildet er blitt tatt, hvilke kamera som er blitt brukt, hvilken lukkertid bildet ble tatt med, hvilken blenderåpning, ISO-verdi og i det hele tatt. Og her kan du filtrere bildene dine etter forskjellige parametre. Så jeg kan si her, ok, nå vil jeg kun se bilder som blir tatt i 2009, og se at disse her oppdateres da. Der forsvant en god del alternativer. Hvis jeg går til 2006, så ser du, ok, i 2006 så brukte jeg kun kamera 400D. I 2009 så brukte jeg 400D og 5D Mark II, for det var faktisk det året jeg kjøpte det kameraet. Så nå kan jeg si, jeg vil kun se bilder som er tatt i 2009 med kamera 5D Mark II. Og da ser du det kun ett objektiv jeg brukte, og det var dette her. Nå er jo bildegalleriet mitt kjempelite, så det er jo litt enkelt nå å filtrere. Du kan forandre disse parametrene her. Jeg kunne skrive for eksempel kamera, objektiv, brennvidde, lukkertid, og så kan jeg legge til en ny igjen ved å trykke på denne knappen her, og trykke Add Column, og så velge blenderåpning. Og så kunne jeg gjort det samme en gang til. Ok, jeg vil kun se bilder som er betatt med 400D, med, skal vi se, objektivet 18-55 mm, og så oppdateres dette hele veien. Så kan jeg si, ja, hva med denne blenderåpningen her? Ja, hva med denne blenderåpningen? Hva med kjapp lukkertid? Eller treg lukkertid? Ok, så sånn fungerer det. Og det er også slutten på denne videoen her. Og det er slutten på denne videoen her. På vegne av utdannet.no og foto.no så ønsker jeg deg en riktig god dag videre.